Broder Ansgar? Ja. Det er deg, ja. Ja. Så bra, ok. Ja, hei du. Hei du. Ja. Ja, hva gjelder det? Ja, det det her. Ja, vil du sitte? Takk. Ja. Jaha. Ja, så den, jeg har ikke fått gjort noen ting hele formiddagen. Okay, nei, jeg beklager at det tar tid, altså, skjønner vi holder på å legge om til et helt SSM, og da skal alle ha hjelp på en gang, vet du. Ja. Så du kommer ikke inn i den, eller? Nei, den bare ligger der. Ok, har du forsøkt å åpne den? Ja, åpne den, altså, hvis det hadde vært så enkelt, så hadde jeg jo ikke tilkalt helpdesk, hadde jeg vel? Nei, det sant ikke. Nei, du har gått på en fond? Nei, da, det skal være fortort, det ja. Skal vi se. Du bare gjør... Der. Sånn. Ja. Da du i gang. Ja, altså så langt kom jeg også. Ok. Men så stoppet det opp, og så var jeg redd for at noe av teksten skulle forsvinne, ah. Så jeg turte ikke å gå videre. Åja, oh, ok. Nei, men du skjønner at inni her, så ligger det kanskje flere hundre sider med lagret tekst. Så for å komme videre, så tar du tak i et og et ark, på den måten her, og så liksom blar du over på neste side sånn, da fortsetter teksten der. Jeg blar altså? Du blar, ja. Men når jeg skal tilbake da? Ja, da bare blar du tilbake igjen, tar tak der, og så, det er sånn. Der, så er du tilbake til den teksten du hadde, sa ikke noe... Ok, så den slutter der, ja. Og så fortsetter den der, ja. Ok, men når jeg skal avslutte for dagen, hva gjør jeg da? Da bare slår du sammen permene. Ja. På den måten der. Sånn. Da er lukket her, ligger alt lagret inni der. Altså, jeg risikerer ikke å miste noe av teksten her nå, altså. Nei, alt ligger lagret inni her nå, ja. Da må du i tilfellet sette fyr på hele greia, det kanskje litt sannsynlig, så. Ja, ok. Nei, men for det noe med det at liksom, når du har holdt på med skriftruller, ja. så tar det litt grann tid å konvertere til å bla i en bøk. Ja. Ja. Ja, det er jo på TV. Det er greit. Ja, ja, men du, en TV før du går. Ja. Jeg bare går gjennom en gang til. Altså, jeg åpner... Ja. Sånn, ja, okay. Og så, hva har du kalt det? Blar. Jeg blar. Ja, blar videre. Blar frem og tilbake. Ja, sånn ligger det hele tiden. Ja, og når jeg er ferdig, så bare lukker jeg den. Oi. Flott, hitte. Kjempefint. Ja, flott. Ja, men du, vent, ikke sant? Nå er den sånn igjen, nå får jeg ikke åpnet den. Nå får jeg ikke åpnet den. Det er fra feil side. Åpne med å åpne fra andre siden. Så det er ikke likegyldig det, altså? Nei, åpne fra den siden der, sånn, der. Der er den åpnet. Ja vel.